kjempefint å få en orientering og en omvisning på arbeidet på Revolve. Jeg må jo si at jeg jo imponert over både hva de får til, men ikke minst om hva de lærer gjennom dette. Jeg har enda ikke helt fått svaret på om de lærer mer på dette prosjektet enn de gjør på selve studiet, men det er i hvert fall uten tvil en måte praktisk å kunne bruke kompetansen sin, som gjør at man utvikler seg voldsomt gjennom studietiden, mye mer enn bare teoretiske studier ved litt.